Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO, og i dag så vil jeg snakke om at hvile seg sjølven, at elske seg sjølven og være nøkter vise sjølven. Men hei, ikke for mer passende å snakke om tingene uten make-up, det er det jeg vil skje. Så for først å høre mitt make-up er. Sådan. Okej. Hetta är det. Bara som jag vi unga smycken och unga smycken. Så hvis jag har hukt spekler nu så har jag haft möjlighet att påga allt ut som jag inte är nöjd vid. Mina pirrer, mina skøyve tenn, mina skøyve fingrar eller min blåa kjolka. Och jag ska ta samma kunna tid. Av öllum falkon och öllum heimun så vet jag bäst hur så ofullkomlig är det. Og ofta da jeg hittar etter bløvnån, etter som perfekte modellnån som er samarbeid, så vil jeg bare mest av sin store Nøgdsemi innan mig. Min trobløgje, det er Nøgdsemi at være nøgd og hvile i meg sjølvare. Det vil si at jeg er ósikker og nøgd. Og hvis jeg hittar Facebook, så finner jeg bare alle disse reklamene som forteller meg at det er svære. Vi søker reklamer på vendingar, motivationsvendingar, skinnermint, tilbål, klæder og smykker, og alt muligt annet. Herret så lever jeg skarft. Jeg synte. Jeg ser folk ved munnen ætbore, åren og gjeren. Som yngre så rønte jeg mange av sin raven som det går med netten. Og regnet jeg sa at jeg får følge med mer nøkta, mer selvsikre og coola og alt av det. Men var ikke kvært og ikke brøttest. Langselen og min hjerte, han ble bare større, og kjenslan av Nøgdsemi og Ósikkurheit, hun ble bare større, og jeg har tatt iver. Møyre jeg fokuserer på mitt ytre, møyre ósikker ble vi. Min langsel var at jeg skulle være nøgd ved meg sjølva. Jeg engst jeg være vakur og nøgd, selvsikker, bedårende og elskverdig. Men først og kvart, jeg enda vaks ved å være særd og bråten. Og jeg visste meg ingen andre enn å løyde meg til Gud. Jeg får å lese Bibelen og jeg får å bia til Gud. Og først og kvart, her fann jeg svære. Leislen var ikke at røyne elska meg sjølva, men det var et undrast av hvordan Gud elska meg. Til uihesne kærlege Guds åpenbærer og Oyralokkar, at Gud har kjent sånn hin øynborna og i heimen, for vi skulle leva vid honom. Og i hesne kærlegen ikke at vi har elska Gud, men at han har elska okkon og sendt sånn til båd for det synder okkara. Da jeg sa Guds stora kærlega til min, så vaks min kærlege atter til hans herre. Og da jeg sa hvordan Gud elsker meg, da kvarv min kjølsfordømming. Gud elsker meg. Han var deg for mine kjenter. Og hva kunne menneske, Satan eller jeg selv klea meg selv for det, da Gud har gått om mine synd. Og samtidig som min kærlighet til Gud brøttes, så brøttes mitt sinnele og min hoksjon nødvendigvis med selvvare og øren. Jeg helt pæt å telle nye av meg selv og ånder. Det som hendte var at jeg sa meg sjølvan gjennom Guds øyne. Og det er sanger som sier til Britt, Nicole, I saw me through your eyes. Og jeg lærte at spurningeren om å være nøgt ved meg sjølva virkelig var en spurninger om å være nøgt i gode. Og spurningeren om å hvile meg sjølvare var også en spurninger om å hvile i gode. Spurningeren at elska meg sjølva var virkelig en spurninger om at søtja Guds større kærlega Gud hei til meg, hvordan han elsker meg. Vi vet at Adam Eva synd av og synd kom inn i heimen, og synden skilte menneskene fra Gode. Og i et skikve, at siden fall i eden, så har Gud lagt en langsel i okkur mennesker. Han lagt en tømlega og langsel i mitt hjerte og tøtt hjerte, så at vi skulle få løyde atter til Gud. Vi kan røyne fylle den tømlegan og langselen vi øtlen øren som heimen høy bjåa, men sannleggen i tann at ikke kan mette okkar langsel utan Gud. Om du ikke tykker mot Jesus, så skal du vite at Gud elsker deg. Han har skapt deg, og han er deg for deg. Han ønsker at du skal komme og kjenne ham. Kjenne hans kærlega, bare søtja virus som han lagt i deg. Om du tykker mot Jesus, så det nekker underfulle sannlager som Gud sier om deg. Han er deg for deg, og han skapte deg. Han har kjekt deg. Han har givet deg nekker underfulle egenlager og verlager som han har skrivet i Bibelen.
Vi får nevna 16 av tøymon tingene nu. Det første Gud sier at du vøkur eller vakur. Gud sier at du unik eller særligur. Nummer 3, Gud sier at du elskar eller elska. Nummer 4, Gud sier at du undrunarverd eller undrunarverdur. Du skapt eller skaptur til øyne atlan. Gud sier at du ein som dekker seg av her, og til Gud. Gud sier du elskaverdig eller elskaverdigur. Gud sier du en dårgriper. Gud sier at i honom så du stersk eller sterskur. Du tøytingar mykje, sier Gud. Gud sier at du fyrirgiven. Gud sier at du en nødgjur skapningur og i gamla til færre. Gud sier at du vard eller vardur. Gud verger til. Og Gud sier at han givet her særlig evner. Gud sier at du finnes lod i hansara familie. Nummer 16, det beste av ødlån. Gud sier at du hansara. Ikke undfullt av vidas tingene. Ikke undfullt at tar man kører sitt make-up av og bare du akkurat som vi nå at Gud elskar te for te og at han deg for te. Han skapt te og i tog kom vi kvile og i tog kom vi finne akkurat vire og akkurat Nøgdsemi. Og mer vi fokuserer på Gud, selvsikrere, gledere og nøktare vera vid og i gode. Så jeg også bare alle tipsene som av YouTube om å være selvsikker og alt det der. Droppa det bare. Heldur løyta og i Bibelen, bruka tog sammen med gode. Det her man blir vakker, det her man blir selvsikker, det her man blir nøkter, man blir glæver. Og man fær alle disse tingene som vi ødelig ikke. Og i Jesus finner vi alt som vi løyta etter. Jeg skal lese quote her sier. Hver for du forteller gode at du elsker han, så du omgående hin visste sida det. Hver for du sier Jesus, jeg elsker det, så sier du verilig, Jesus, jeg elsker øysene til. Det han alltid i hin visste sida det. Takk for det. Dette var et stort innslag, og jeg også kanskje få en kreativ blogg i morgen. Så ikke jeg koster for å rikke, om ikke så kommer neste vika. Ikke det kan en gledelig jord hvis vi ikke sørges etter Arne.